Hallo? Hei, er du i elva? Ja. Hva tid du opp i dag da? To. Du har fått noen natt da? Jeg har fått to stykker. Har du? Ja. Hvor helse da? 4 og 5 kilo. Oi, kjempe for det. Ja da. Hva har du for opp med vårt fisker her da? Ja, de ligger jo, de er ute i elva igjen. De er jo og svømmer i elva, dem. Hva da? Jeg slapp dem ut igjen. Det er vel ikke? Jo, det gjør jeg. Det er hvor tull du er. Er det sant da, det? Ja! Da vet ikke du får noe mer nå, da. Ja, da får jeg ikke noe mer, da. Ja, da er det 18 grader ute. Klokka er 4:15. Fisket starter 5:00. 83 kubikk er det elva viser nå. Det er mye vann som renner ned her nå. Nå er det egentlig bare å få på seg klærne og rigge opp utstyret nå, så tror jeg det skal smelle, altså. Jeg har ikke målt temperaturen enda i elva, men jeg regner med at den er iskald. Den stiger på ettermiddag kveld på grunn av smelting. Det har vært så sykt fint vær over lang tid. Han går opp og ned, opp og ned. Men dette her er spennende. Lett oppstrømsvind. Dette her er fisk. Tenning. Så det jeg fisker med nå er Guideline Chrome, klasse 8-9. Med synk 357. En flue jeg lagde i går, en Spider Samurai i black and orange. Da begynner jeg å bli klar. We are kneeling at the river's edge and tempting. All the steps to follow closer right behind. Is it only when you feel the pot is empty that it's gnawing at the corners of your mind? Oh, I will ask you for mercy. I will come to you blind. What you'll see is the worst me. Not the last of my kind. Jaså, hva er dette her for noe? Gikk rett opp til meg en gang. Det er så deilig! Fire kilo, egentlig. Å lande fisk her alene, ass.
altså. Dette her er livet, folkens. Fire. Iskaldt er det. Oi, oi, oi. Den følelsen der. Altså, den følelsen der er bare så vanvittig. Laksetrine. Så jeg fikk fisk på nedsiden av broa, så nå har ikke jeg fisket av her enda. Det er veldig tydelig at fisken går på den siden her. For hovedstrømmen går helt inn til land på andre siden, og så blir det litt roligere på langs land. Jeg tror det smeller her også, jeg. Der var han, igjen. Helt sjukt. Der, vet du. Dette er en fin fisk. Det er litt mer tyngde på han. Oi, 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 oi. Se på dette her. Lyst at han skal gå ut i hovedstrømmen der, for at da må jeg springe, og så må jeg tviholde han inn så han ikke går under brukaret, men han er ikke så stor at jeg ikke klarer å ha kontroll, tror jeg. Eller lyger jeg nå? Nei, nå må jeg faen meg. Nå må du roe ned. Han blir sterk gjennom strømmen her. Nå tviholder jeg sånn at han... Jeg nekter å springe. En hovfisk. 5 kilo. 5-6. Full av lus. Ja, den er jaggu 6 kilo den der. Se på dette vakre dyret her. En hovfisk. Nydelig, nydelig sak. For en start på fiskeøkta. Jeg fisket over begge strekkene på nytt og mistet 2 fine lakser. Utslitt etter adrenalinfest og lite søvn begynte jeg å bli klar for å avslutte fiske. Men jeg kom i snakk med Henrik og faren som mente jeg burde prøve meg på et annet sted i elva før jeg dro hjem.
Vi viste meg veien, og for å si det pent, resulterte dette i et øyeblikk som... Ja, det kommer til å hjemsøke meg i lang, lang tid. Stikkord, storlaks, brutal elv, stein, busk, kjøring og misting. Det er spennende, da. Ja, jeg gruer meg allerede. Jeg tror jeg slipper litt etter, da. Ja. Fy flate. Ja. Ja, han vil jo gå. Der kom han. Det er en fin fisk. Jeg får så jækla med puls også, da. Jeg er ikke glad i seg steinene der heller. Jeg har ikke sjans i havet til å flytte på han. Fy! Den må jo være nærmere 10 kilo. Ja, hadde vi hatt håv. Come on! Nei! Han sleit flua. Ja.